Å finne fram til riktig kommunikasjonsløsning er viktig for barn som mangler talespråk, og som ellers har vansker med å uttrykke seg på grunn av ulike funksjonshemninger. I denne filmen skal vi se på en kommunikasjonsform innenfor ASK-området som kalles partnerfortolket kommunikasjon. Vi har besøkt Amalie Rasmussen og familien hennes på Sande i Vestfold. Amalie er ei jente på 14 år med multifunksjonshemning og utviklingshemming. Opp gjennom årene har Amalie og familien prøvd mange og ganske avanserte ASK-løsninger, uten at de har lykkes med å finne det rette. Det siste året har de blitt mer oppmerksomme på kroppsspråket hennes, og sett viktigheten av sin egen rolle som kommunikasjonspartner. Mye av utfordringen er egentlig at vi ikke får den språklige tilbakemeldinga, fordi at hun forteller ikke oss om hun forstår det vi ønsker at hun skal forstå. Hvis vi har kommet med sånn type kort som hun liksom skal forstå, så har vi liksom ikke visst egentlig om hun forstår det eller ikke. Og så er det en del utfordringer at på alle de tingene vi har prøvd, så er det en sånn greie at hun må passe inn i det. Men Amalie, vi har aldri fått Amalie til å passe inn, eller nå skal du kommunisere sånn, nå skal vi gjøre sånn, nå skal du bruke blikket. Men Amalie kommuniserer jo, men det er bare det at vi som er rundt da, må få en bevissthet rundt det, og lære å kommunisere på den måten hun kommuniserer. Og så trykker dere på en sånn trykkskjerm, og så skjer det noe med bilde og lyd. Man hører det. Hjem, skole og avlastning har tatt i bruk kommunikasjonsappen Kjenn meg, og med den gjør det videoopptak av Amalie. Det som er viktig når Amalie skal sette seg i stolen sin, er at hun får ryggen sin her sånn, helt bak i stolryggen, at hun kommer helt tilbake med hoftene sine. Og når vi har for eksempel filmet uttrykk, da har vi en sånn greie at her står det når jeg gjør sånn og sånn og sånn og sånn, mener jeg at sånn og sånn og sånn og sånn, da vil jeg at du skal sånn og sånn og sånn og sånn. Og dette vil da komme med talesyntese, sånn at det på en måte er Amalie som forteller det da. Når jeg viser at jeg er ivrig med for eksempel å leke med Toby, betyr det at jeg vil at du skal leke sammen med meg og la meg føre hånden din på skjermen. Dette bidrar til større oppmerksomhet mot Amalies mange måter å uttrykke seg på, og til en mer lik fortolkning og mot gode svar på hennes initiativ. Jeg tror kanskje en av de veldig viktige tingene er at du ikke skal stå alene i dette. Man må være sammen med alle som jobber med ditt barn, altså da lærer, fysioterapeut, altså de som er involverte, avlastere for de som har det, at de involverte kan få lov til å være med og finne ut sammen hva er det vi prøver å finne, hva prøver vi å hente. Og det tror jeg, det så vi jo nå når vi satte oss ned som en gruppe og skulle finne ut av hva er det egentlig vi skal hente fram. Da fant vi liksom løsningen. Og ikke minst få hjelp av Statped. I begynnelsen tenkte jeg bare, skal vi ha inn enda en ting? Og skal vi ha masse møter igjen? Men så jeg jo i etterkant at de så alt fra utsida. Altså de så egentlig hva var det vi trengte? De var flinkere til å se hvor er vi og Amalie sammen enn vi klarte å se selv. Vi var litt sånn enspora og famla i blinde. Og ikke minst se mulighetene da. Og de så jo, Amalie kommuniserer jo masse. Vi har hatt så mye utredninger der det har vært så negativt fokus. Men da så vi plutselig, oi, Amalie har jo masse styrker der, hun har styrker der, hun har styrker der. Og dette kan vi bruke til noe. Hun kommuniserer jo. Ikke sant? Og det der å på en måte da fremelske det som er der da. Og de styrkene barnet faktisk har, fremfor å prøve å styre det den ene eller andre veien. Amalie hadde en kommunikasjonsløsning som ikke fungerte. Det var en talemaskin som hun skulle styre med øynene. Dette stiller store krav til blant annet språkforståelse, minnefunksjoner og ikke minst til øyemotorikk. Gjennom utredning og samtale med nærpersoner ble det etter hvert klart at både øyestyring og det å kommunisere med talemaskin ble for avansert. Amalies styrker lå først og fremst i en nonverbal kommunikasjon. Hun uttrykte seg gjennom mimikk, lyder og gester. Det må alltid gjøres grundige undersøkelser før valg av kommunikasjonsløsning.
Man kan nesten kalle det skreddersøm. Alt passer ikke for alle, og man må ta utgangspunkt i den enkelte persons behov og muligheter. Her var det gjort noen valg på sviktende grunnlag, sikkert i beste hensikt. Nå ble målet å løfte fram det som åpenbart fungerte, nemlig den kroppslige kommunikasjonen. Vi opplevde jo Amalie som veldig uttrykksfull. Men en slik kommunikasjonsmåte krever en særlig lydhørighet hos de som er rundt henne. Dette kalles derfor ofte partnerfortolket kommunikasjon. En slik oppmerksom og bekreftende væremåte kan faktisk bidra til at utydelige og ubevisste uttrykk blir mer etablerte. Det er likevel viktig at uttrykkene ikke tolkes for skjematisk, og at man heller tenker kan bety, heller enn betyr det og det. Vi fikk til en god prosess rundt denne jakten på Amalies kommunikasjon, med utgangspunkt i kartleggingsmateriellet i PCA. Vi hadde jevnlige møter med viktige nærpersoner fra hjem, skole og avlastning. En helt sentral del av dette arbeidet var også å utvikle gode samspillsaktiviteter. Det å gjøre noe sammen oppmuntrer til kommunikasjon. Amalie går på Frydenhaug skole i Drammen, som er en 1-10-skole for elever med nedsatt funksjonsevne og omfattende tilretteleggingsbehov. Læreren til Amalie heter Inger-Lise Bernhoft, og hun har jobbet med Amalie i flere år og blitt godt kjent med henne. Amalie har en seig jobb med å få folk til å koble seg på, men at det er viktig for henne. Og vi gjør et forsøk i hvert fall på å prøve å nå fram til Amalie. Jeg opplever ofte at musikk er en innfallsvinkel som gjør at vi har noe mellom oss som skaper kommunikasjon. Og som gjør at det er, hvis du bruker god nok tid, så er det mulig å få til veldig mye kommunikasjon. Og det synes jeg er nesten det viktigste med musikken. Ja, vi tenker at forskjellen kanskje ligger mest hos oss ansatte, at vi blir mer bevisste på Amalies uttrykk. Og at vi blir på en måte bevisst på alle hennes måter å søke kontakt på, og at det er betydningsfullt da. Den måten hun snakker på faktisk, at hun må bli tatt på alvor på det, at dette her er min kommunikasjonsform. Pappaen til Amalie sa en gang at vi holder på med å finne fram til Amalies indre, og det synes jeg var det var nesten litt rørende. Det tar ofte veldig lang tid å få svar, ikke sant? Så vi må jo være veldig tålmodige. Sånn som bare det å si hei til noen ganger kan være vanskelig. At vi sier hei, og så tar det så veldig lang tid, særlig en stresset hverdag, til å egentlig ta seg tid til at hun skal respondere våres hei. For den kan ta ganske lang tid faktisk, før vi får noe svar fra henne. Men ofte så sier jeg hei. På sin måte, ikke nødvendigvis med munn, da blir det bare noen sånne bevegelser, eller så er det liksom måten hun ser på oss på da, som skjønner at, åja, nå er jeg hjemme hos mamma og pappa. Men hender det kommer lyder også? Så det er litt sånn varierende, så det er litt sånn utfordring å lese. Ja. Jeg føler vi kan slappe litt mer av i forhold til de som skal ivareta Amalie, når hun ikke er hjemme. At vi vet da at de kan at ikke de alltid må ringe oss hvis det er noe, men at de også kan finne fram der før de på en måte må ringe oss da, at de kan se litt hva, i hvert fall sånn, nå tenker jeg i situasjoner som kan være vanskelig, samtidig som hun får jo kommunisert på sin måte. Og så har vi også åpnet øynene enda mer for hennes kommunikasjon, for når du filmer samspill, så oppdager du jo ting som ikke du ser ellers. Så jeg tenker vi også har selv oppdaget at hun kommuniserer enda mer enn det vi har forstått tidligere. Ja. Så det er veldig, veldig, veldig bra. Og i tillegg så har vi også måttet lære oss å kjenne Amalie enda bedre. For mye er jo rutiner, ikke sant? Men nå skal vi faktisk overføre rutiner til andre mennesker, som gjør at vi egentlig må grave litt dypere i hvem er Amalie. Hva må folk vite om Amalie for å ivareta? Hei, nå skal vi ha musikk.
Hei, hei, Amalie. Vil du si hei I dag? Hei. Hei, hei, hei. Hei, nå skal vi ha musikk. Hei, nå skal vi ha musikk. Ja.